I denne videoen her så har jeg lyst til å irritere meg litt, fordi Gud, sist irriterer meg video lagde jeg jul i juletider, som helt sånn irriterer meg Christmas edition, en video jeg ble faktisk jævlig fornøyd med, så sjekket den om dere ikke har sett den, kommer til å ligge den i infoboksen. Nå er jeg i hvert fall her på ny med en irriterer meg video, og det var, jeg tror det er de videoene her jeg ble mest kjent for, de her eller 100 fakta av meg selv, så jeg bare tenker at ja, men da kjører vi opp og så drar vi opp litt gamle røtter dere, fordi ja, det er veldig gøy å eksperimentere som YouTuber og prøve nye ting, men det er også veldig viktig å på en måte ta opp det gamle da, synes jeg. Så nå sitter jeg her inne på rommet mitt i min fila genser i regnet og drikker ikke cola, for den var varm, så den satt jeg i kjøleskapet, men ellers hadde jeg drukket cola, så hadde jeg kanskje spist litt sjokolade, så hadde jeg irritert meg litt over ting. Er dere klare? Folk som har sykt lange introer på absolutt alle videoer. Jeg forstår at man vil ha en liten intro med kanskje litt bloopers i starten, og så bare pow, så starter videoen. Men når du tar deg 20 sekunder før du får se starten på videoen, gå og dø, vær snill. Det er så jævlig slitsomt, og jeg klikker meg ut av de videoene med en gang, for det er så... En annen ting jeg synes er veldig irriterende, shit, nå lynte det, det var jævlig skummelt. Neste ting jeg synes er jævlig irriterende, det er folk som er monotone i videoene sine, som er sånn, jeg skal ikke nevne noen navn, men jeg vet om en spesifikk YouTuber, som er sånn, ja... Altså, i dag så fikk jeg dette sponset. Altså, hvis du hater YouTube, ikke gjør det, vær så snill. Altså, man ser at du hater deg selv når du sitter der. Og det bare blir sånn, aaaah, vær så snill, ikke vær en YouTuber, please. Blir så irritert, folk bare, oi, det ser ikke ut som du synes YouTube er noe gøy. Jeg lurer på om de andre synes YouTube er gøy. For det ser ikke ut som du synes det er så gøy. Fuck deg, gjør noe som du synes er gøy, i stedet for å gjøre det bare for at du skal få sponset ting. Det er så... En annen ting som irriterer meg er at, ja, jeg vet jeg har YouTube-kollegaer som gjør det her, men det er folk som introduserer seg selv. Det er som at jeg skulle starte bare, hallo, jeg er Nelly, og, altså, ja, det vet dere vel. For det første så heter kanalnavnet mitt Nelly, for det andre så følger dere jo med på meg. Ja, jeg vet at jeg får nye folk hele tiden, jeg, men kanalnavnet mitt heter fremdeles Nelly. En annen ting som irriterer meg er mennesker som alltid skal være bedre enn deg til alt. Og det er i hvert fall disse her som på en måte, sånn som når jeg var mindre da, så fikk jeg spørsmål om jeg hadde lyst til å bli turnlærer. Og så kunne jeg si det til en venninne da, så kunne bare, det spørsmålet fikk jeg først, så jeg takket nei, så det er sikkert derfor du fikk det. Det er så jævlig dritt. Det er så dritt. Jeg har et ganske bra spesifikt minne, som jeg husker veldig godt, og det er en kompis av meg. Når vi var i USA, så var det en venninne av meg som møtte på Hannah og Emily fra Pretty Little Liars. Og så gikk vi ut og skrøyt sånn, faen av det her, for hvem faen gjør ikke det om du møter på så store stjerner, ikke sant? Det var bare gøy, fordi det er sånn... Sånn skjer aldri. Og han var til stede flere ganger hvor vi sa det. Og så fortalte vi det til han. Og han bare, ja, men det gjorde jo jeg også da. Han satt ikke engang i den tour guide vogna som det vi gjorde i. Og alle vognene kjørte ulikt. Og vi kjørte ikke på samme tidspunkt engang. Så jeg bare sånn, ok, dritkult om du gjorde det. Men altså, man skjønner at du ljuger. Altså, gud av meg. Gud i mala. En annen ting som irriterer meg er... Helligdager på TV. Det er aldri noen ordentlig reklame, det er bare en annen veldedighetsorganisasjon med sykt dårlig grafisk design, altså, hva vil du? Når stalkers ikke tar et hint og bare, hei, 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 sånn ut med flere måneder, og jeg svarer ikke, for det er ikke alle jeg gidder å svare, sånn er det bare, fordi det blir veldig mye, men jeg skal svare alle, ikke det at det er så sykt mange som skriver til meg. Når du så at jeg ikke svarte deg for 14 dager siden, eller for 3 uker siden, eller for en måned siden, eller for en annen, ta hintet. En annen ting som irriterer meg er slemme butikkansatte. Ikke noe hei, ikke noe kvittering, ikke noe pose. Altså, jeg jobbet i butikk selv, og da var jeg, hallo, og du taper et glis, liksom. Du kan ikke skrive i CV-en din at du er en bra kundebehandler når du ikke gidder å spørre om de vil ha kvittering engang. Det var faktisk en gang på Gjælo, og jeg bare, nei takk, jeg vil ikke ha kvitteringen, jeg. Selv om hun ikke spurte meg. Bare for å gjøre et poeng at du må spørre om kvittering, pitteskjæring! En annen ting som irriterer meg er når jeg har glemt for eksempel Facebook-passordet mitt. Det glemmer jeg hele tiden, jeg bytter det hele tiden. Av og til så glemmer jeg også mailen min, og det er der jeg på en måte får tilbakestilling av passord på både Snap og på Instagram og på alt mulig. Og når du har glemt e-postadressen din, passordet på den, da sliter du jævlig for å si det sånn, og dør jeg hele tiden. Og det er sykt irriterende, og ja, jeg vet jeg kan skrive det ned, men jeg gidder ikke. Så ja, jeg kan sitte og klage på ting jeg kan fikse opp i selv. Sånn er jeg.
En annen ting som irriterer meg er mennesker som prøver å ødelegge for alle andre, og det synes jeg er fryktelig irriterende. For eksempel folk som er sammen eller noe, og så er den ene prøver seg der, eller ber den personen om å gjøre det slutt med en annen. Brenn i helvete! Hvorfor kan ikke folk bare mind their own fucking business og la folk få lov til å være lykkelige? Fint. En annen ting som irriterer meg er trangsynte mennesker. Det er det verste jeg vet. De som liksom ikke gidder å se løsninger på noe som helst. Eller disse som korrelerer seg frem til alt, og det er sånn fy faen i helvete, jeg blir så forbanna og irritert, ja. En annen ting som irriterer meg er en ganske så harmfull irritasjon, og det er når man skal klø et sted, så rekker man ikke det til. Eller hvis jeg for eksempel har lagt meg en god liggeposisjon og skal til å sove, og så klør det på et veldig fucka sted på ryggen, og så får jeg ikke det til, og så klør jeg hele rundt det stedet som klør, så det er sånn at du klarer så vidt å tilfredsstille deg selv, men det går ikke helt. En annen ting som irriterer meg er at, ikke det at jeg har med ofte en matpakke på jobb eller skole eller noe, men hvis man har det, og så ser det ikke ut som en brødskive med sjokoladepålegg og en brødskive med kaviar, det ser heller ut som et eller annet som en hund har kastet opp. Neste siste ting som irriterer meg er når mennesker ikke klarer å være glad på dine vegne. Det er irriterende. Trenger jeg egentlig å si noe mer om det? Siste ting som irriterer meg, og som er det viktigste irritasjonsmomentet mitt, som er det viktigste å få fram. Altså, det irriterer meg så ekstremt mye når mennesker publiserer dyremishandling på Facebook eller på internett generelt. Ja, jeg vet at det er viktig å få det ut. Sånn her ser den personen ut. Gå og gjør noe med den personen som gjør sånn her. Men altså, jeg vet ikke, jeg blir kanskje irritert på de personene som legger det ut. Jeg blir bare så jævlig provosert på de som gjør sånne ting. For litt siden så bladde jeg forbi en helt forferdelig video. Jeg vil ikke si engang hva det var for noe. Og jeg begynner å gråte når jeg ser sånne ting, fordi jeg skjønner ikke, og jeg kan ikke fatte og begripe hvordan mennesker klarer å mishandle dyr, filme det, le av det og publisere det på internett. Jeg blir så forbanna. Jeg blir så jævlig forbanna. Oh my god, jeg har så lyst til å bare finne de personene her og gjøre det samme mot de som det de gjør mot uskyldige, stakkarslige, små dyr. Åh, jeg bare rister av frustrasjon. Jeg blir så sint. Og jeg kjenner at jeg pratet veldig mye nå, så nå ble jeg sånn, oi, jeg ble helt svimmel. Fuck you guys som gjør sånn. Det var videoen. Jeg beklager for at jeg var forbanna negativ, men hvordan kan man ta sånne videoer positivt? Hvordan kan man liksom, jeg irriterer meg så sykt av en kundebehandler som bare, fuck you! Så sykt irriterende, altså det går jo ikke an. Og så når jeg blir liksom inn i irritasjonsmoment-moodet mitt, så blir jeg veldig sånn. Men jeg er jo en positiv person, så det er jo ikke noe med det å gjøre liksom. Men jeg bare, man blir jo litt sur da. Man blir jo litt irritert når man snakker om ting som irriterer seg. Jeg håper i hvert fall dere likte videoen. Gjerne skriv hva dere irriterer over. Trykk tommelen opp om dere vil ha flere av disse videoene her. Jeg liker å irritere meg. Det er sykt digg, og det er sykt tilfredsstillende. Og du blir sånn tappet for energi, og det er bare sånn, åh, føler du har fått 10 kilo vekk fra skuldrene. Trykk tommelen opp om du vil ha flere av disse videoene. Trykk også en tommel opp om dere likte videoen. Så snakkes vi i neste video. Ha det!